Velkommen til Sinnsyn. Jeg heter Sondre Risom Livre, jeg psykolog, og dette webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. Er de destruktive tingene du antar om deg selv en sannhet, eller ble du hjernevasket til å tro det av familie eller jevnaldrende gjennom oppveksten? Før sak mot negativt tankegods og destruktive følelser. Dette her blir nok en episode i serien om negative leveregler. Noen mennesker sliter med ubevisste mønstre som styrer livet inn på blindveier og hindrer en tilfredsstillende livsførsel. I denne episoden skal vi se på hvordan man kan motbevise eventuelle negative ideer og følelser vi har installert i vårt psykiske operativsystem. Dette her er tredje eller fjerde punktet i vår episodeserie om endring av negative livsmønstre, så det handler ikke bare om de negative levereglene. Jeg kommer til å gjenta litt i forhold til denne ideen eller disse teoriene til Jung og Klosko, men poenget er også hvordan vi kan endre negative livsmønstre. Før vi går mer spesifikt inn på hvordan man kan motbevise egne livsperspektiver, tar jeg altså en kort oppsummering av hva fenomenet negative livsmønstre egentlig er for en størrelse. Kort sagt handler det om at fortiden lever i nåtiden. Alt vi foretar oss, og alt vi opplever, skjer i lyset av tidligere erfaringer fra eget liv. Vi tolker oss selv og verden gjennom et filter, og dette filteret er påvirket av vår egen historie. Psykologien er generelt sett opptatt av barndommen, og hvordan barndommen spiller en avgjørende rolle for utviklingen av personlighet og modning mot voksen alder. Mangler, svik og traumer fra tidlig alder kan spille seg ut i symptomer som angst, depresjon og underliggende negative livsmønstre i voksen alder. Jeg skal åpne dagens episode med komiker Whitney Cummings, og det er ikke tilfeldig. Jeg har plukket henne ut fordi hun nettopp sier noe om hva disse tidligere erfaringene gjør med den voksne personligheten, og kanskje spesielt hvor cutoff er for hva som egentlig er en traume og hva som er en helt vanlig livshendelse. Det er ikke slik at alle traumer skader oss. Barn er forholdsvis robuste, og de tåler en støyt. Men det er litt forskjellig hvor mye den enkelte av oss tåler. En og samme situasjon kan enkelte oppleve som traumatisk, mens andre oppfatter det som bagateller. Jeg tror det er farlig å tenke at alt som skjer med oss av uheldigheter skal klassifiseres som traumer, og her tror jeg enkelte psykologer har en liten skamplett på rullebladet i det vi i altfor stor grad er hyperopptatt av at alle ting som har gått litt skeis kan potensielt sett ødelegge personligheten vår, og det tror jeg ikke stemmer, men jeg tror hvis vi tror at det stemmer, så kan det stemme. Så hvis vi tror at vi har blitt påført store traumer, mens vi egentlig har hatt en forholdsvis normal oppvekst med kanskje litt mobbing på skolen eller ting som selvfølgelig er ubeleilig og for noen også ganske forferdelig, så tror jeg likevel at vi kan komme greit ut av det, og om ikke vi kommer ut av det med noen store gevinster, så kommer vi kanskje ut av det med noen erfaringer som kan ruste oss til lignende erfaringer senere i livet. Så alt faenskap som skjer kan ikke klassifiseres som traumer. Når vi kaller noe traumatisk, kan det fort bli traumatisk, mens uten denne definisjonen hadde vi levd fint med de erfaringene uten noen form for varig men. Hvor cutoff skal ligge mellom det som bare er litt dramatisk og det som er traumatisk, er jeg usikker på. Men jeg er redd for at vi lever i en tid som legger lista litt lavt. Det er også en del av poenget til Whitney Cummings. It's hard to talk about this stuff without coming off too angry. I don't want to come off angry or anti-man. I'm not. I'm engaged to a man. I'm going to marry a man. I mean, we'll see. I love him very much, but when we talk about this stuff, sometimes the conversations get awkward because he hasn't had a lot of trauma in his life. We have a very different definition of the concept of trauma, and sometimes it makes our conversations weird. One time we were talking about bad things that had happened to us in our childhoods, and I'm going on and on and on and on and on. He cuts me off. He goes, you know, something really messed up happened to me when I was 5. And I was like, oh my God, baby, what happened? He goes, when I was 5, I woke up on Christmas Eve and I saw my dad wrapping gifts. Oh.
And I was like, and then he fucked you! He was like, that's when I found out there's no Santa Claus. It's like, oh, okay, oh, that's your definition of struggle? You thought one guy was giving you presents and then you found out another guy was giving you the exact same presents? You realize girls are thrilled when we find out there's no Santa Claus. We're like, oh, thank God, I don't have to sit on that weirdo's lap at the mall. I always thought that was sketchy. Dette altså nok en episode om negative, grunnleggende leveregler og mulighetene vi har for å endre negative livsmønstre. Jeg begynner med litt repetisjon. 95% av alt vi foretar oss diktert av ubevisste drivkrefter, noe som betyr at vi veldig ofte både tenker, føler og handler som følge av en slags ubevisst automatikk. Denne ubevisste psykiske sfæren kan være infiltrert av negative tendenser som påvirker livet vårt på uheldige måter. I vår såkalte personlighetstest på webpsykologen.no, den som ligger i sidebar, kaller vi dette for negative livsmønstre eller negative leveregler i tråd med Jung og Klosko sine teorier om skjematerapi, og nettopp disse ulike tendensene som ligger i dypet av vårt psykologiske liv og styrer oss. Det handler altså om ubevisste mønstre som påvirker måten vi tenker, føler og handler på. Negative mønster noe som ofte starter i barndommen som følge av en type skade. Kanskje vi ble forlatt, stadig kritisert, mobba, mishandlet, oversett eller overbeskyttet. Hendelser fra oppveksten kan komme til å påvirke oss mer enn vi kanskje tror, og et negativt livsmønster noe som har sitt utspring i barndommen, men som altså får gjenklang gjennom hele livet. Det kan hindre oss i selvrealisering og mulighetene for å leve lykkelig eller utvikle oss. Og i linken du finner i sidebar på webpsykologen.no så kan du også undersøke om du på noen måte plaget av et slikt livsmønster. Sliter man med uro, relasjoner som stadig vekk kjører seg fast i ulike konflikter, stress eller andre plager i hverdagslivet, kan det tenkes at vi under innflytelse av et slags negativt ekko fra fortiden. Ønsker vi endring og vekst, må vi først og fremst undersøke om vi rammet av noen negative livsmønstre. Noen tiltrekkes mennesker som ikke bryr seg, noen gir mer enn de får, noen alltid bekymret, og noen blir aldri fornøyde. Noen tåler ikke avvisning og føler seg avhengig av andre. Hvordan blir vi slik, og kan det endres? Dette spørsmål jeg tar opp i artikkelen som heter «Livsmønstre som forstyrrer livet». Den finner også i kategorien «Negative leveregler» på webpsykologen.no. Der det skrevet mange artikler om denne typen tematikk. Og noe av det samme også tema i følgende vignett om levereglene som styrer våre tanker, følelser og handlinger. Og da skal vi tilbake til et gammelt foredrag igjen om levereglenes psykologi. Igjen blir nok dette litt repetisjon, men det greit å ha med seg før vi går videre og skal snakke om hvordan man fører sak mot sine negative livsmønstre. Det handler altså om å gå i strupen på den måten vi tenker, føler og handler på, som ikke tjener oss på en god måte. Hvordan vi gjør det, det skal du få høre mer om etter dette korte utdraget fra et gammelt foredrag. Da har vi sett litt på disse ideene om endring og hvordan det kan være vanskelig. Det kan være vanskelig, både fordi at miljøet rundt oss vil kanskje motsette seg det, for det vi kommer til å, hvis jeg forandrer meg, så forandrer jeg også noe i de menneskene som står meg nær, eller som jeg har en relasjon til. Så de må også på en måte bevege seg litt, hvis jeg beveger meg, sannsynligvis. Ikke sånn åpenbart, men på et eller annet nivå. Det miljøet vårt kan gjøre det litt vanskelig for oss, men det som regel gjør det vanskeligst for oss, vårt eget indre operativsystem, vår egen idé om hvem vi og de mønsterne som ligger dypt i oss. De ligger jo et eller annet sted. Noen sier de ligger i magen, og de snakker til oss uten at vi hører det, men likevel så hører vi det. De styrer måten vi tenker, føler og handler på. Selvutvikling vil være også ta disse mønsterne ut i lyset. Det det man sier at terapi også, så ta trollet ut i lyset, så eksploderer det. Eller gi det et navn, så eksploderer det. Så
det forteller disse folkeeventyrene oss, og det det som grunnleggende ideen i psykologi også, at vi tar det ut i lyset, vi ser det, når vi ser det kan vi forandre det. Vi gjør det med nå intellektuelt, etterpå så mindfulness mye om å sitte som et slags vittne til seg selv, være. Se tanker og følelser dukke opp uten å fange seg av det. Være en nøytral observatør av sitt eget indre liv, og ikke gi det noen verdi, bare se det uten å være i det. Og det hvis vi klarer å hvile i denne posisjonen, at vi av og til klarer å hente inn flere perspektiver, og klarer å forholde oss rolige i situasjoner vi før hadde vært totalt fanget av, og oppførte oss på automatikk. Det veldig mye automatikk i oss. 95% er ubevisst, som vi har snakket om før, og det ganske mye. Så det bare det disse 5% som vi ønsker å utvide og bruke mer. Rent evolusjonsmessig så sier de at de ikke så gamle. De noen sier helt ned på så prefrontal cortex, sier det alle sånne nevrobøker er ofte sånn der, hvis det liksom den Gud sin finger peker ned på frontallappene våre. Det det som gjør oss til mennesker. Hvis det noe spesielt med oss, så det vår evne til å hemme impulser og lage parallelle virkeligheter, vi kan hypoteseteste. Så vi kan stoppe og si nei, kanskje hvis jeg ser for meg sånn og sånn, så kan jeg gjøre sånn og sånn i stedet. Så det jo det vi ofte ønsker, i stedet for å gå på automatikk og være søvngjenger i eget liv, så ønsker vi en større bevissthet om det som foregår, en mer tilstedeværelse i det som skjer. Men levereglene da igjen en teori som kanskje kan anspore oss til å kikke innover og opptage noen av disse mønsterne som vi har i oss. Og inne på hjemmesiden på webpsykologen, der har sikkert de fleste vært og sett, så har jeg en egen, helt i sidekolonnen der, så ligger en sånn der personlighetstest, tror jeg har kalt det. Så man klikker inn der, så kan man på en måte score seg selv, og så kan man havne ut på den leveregelen som eventuelt er mest relevant for deg, eller den som scorer seg selv. Noen har ikke negative leveregler, men de fleste av oss har tendenser til det. Og det å kunne score seg selv og finne ut av hvilken leveregler er viktigst for meg da, i mitt liv, det kan være en veldig god hjelp til å komme litt raskere inn i kjernen av sitt eget indre liv. Så alle de pasientene som jeg har i min jobb, de får et skjema som jeg deler ut, og så får de en tilbakemelding av meg på hvilken leveregel som vi kommer til å ha fokus på i behandling. Altså disse mønsterne. Og da ligner jeg litt på Scientologikirken, og det skremmer meg litt. Hvis det noen som har stoppet på Karl Johan og så fått testet seg selv, så får de en rapport på alle de tingene de feiler. Og så koster det så mange tusen å få hjelp av scientologene og rykke opp i hierarkiet. Så når jeg ser den likheten, så blir jeg mildt sagt litt skeptisk til min egen virksomhet. Noe som sunt, tror jeg. Men leveregler noe som starter tidlig i livet, som legger seg som et operativsystem og kommer til å påvirke måten vi tenker og føler på også senere i livet. Du kjenner det igjen på at det mønster som stadig dukker opp gang på gang i livet ditt. Freud, hvis du har sett den filmen Den farlige metoden, altså med Freud og Jung, så sier Jung gjentatte ganger gjennom filmen at han tror ikke på tilfeldigheter. Han tror ikke på at noe tilfeldig. Vi kan ofte forklare oss ut av mønster som hele tiden, hvis vi har en tendens til å hele tiden skifte venner, og så kan vi si, ja, men det var det og sånn, og de flyttet der og der, og sånn og sånn og sånn og sånn. Så kan man ofte ha rasjonelle forklaringer på hvorfor man ikke opprettholder vennskap over lengre tid, som det var tilfeldige faktorer som gjorde det, og av og til så er det en del tilfeldige faktorer, men det kan også være et mønster, og da må man ikke kikke utover på faktoren, man må kikke innover på sitt eget mønster og se om det noe her som sørger for at jeg på en eller annen måte ikke opprettholder de relasjoner jeg ønsker. I denne serien av episoder basert på Jung og Kloskos ideer om negative grunnleggende leveregler, ser jeg også på ulike innfallsvinkler til vekst og utvikling. Jeg har med andre ord fokus på hvordan man kan endre sine negative livsmønstre. I følgende skal vi forsøke å illustrere hvordan man kan føre en slags sak mot sitt eget negative livsmønster. Vi bruker leveregelen avvisning som eksempel.
Problemet med et negativt livsmønster at vi tror på det. Mønstret har blitt en del av oss, og vi tilskriver det en sannhet det sjelden fortjener. I vignetten du snart skal få høre, gir jeg et eksempel på en leveregel som handler om avvisning og avhengighet. Det handler om Hege som mister sin far da hun 4 år, og i kjølvannet av dødsfallet blir moren deprimert og fraværende. Hege mister sin trygghet og bruker all sin energi på å gjenvinne morens omsorg og oppmerksomhet. Hun opplever på et veldig tidlig tidspunkt at de hun elsker blir borte eller avviser henne, og dette blir en forventning hun tar med seg inn i voksenlivet. Resultatet at hun klamrer seg til andre mennesker i frykt for å miste dem, og paradoksalt nok det på grunn av hennes klamrende væremåte at folk gradvis trekker seg unna. Slik blir avvisning og frykt for avvisning et gjentagende mønster i Heges liv. På det første kurset snakker jeg, og jeg må ta det veldig kort versjonen av det, Hege som mister faren sin, og hun er 4 år, og hun er liten, og faren dør brått i hjerteinfarkt. Han har vært veldig trygg og en stabil figur for henne, og hun venter på han hver ettermiddag når han kommer hjem fra jobb, og så kjører han bilen opp i oppkjørselen, og hun står i vinduet og venter på han. Plutselig så kommer han ikke hver dag, så kommer han ikke tilbake igjen. Og hun er 4, hun har ikke noe særlig konsept om død og så videre, så hun trenger selvfølgelig en annen voksen person som kan hjelpe henne og støtte henne. Og hun har moren sin, men moren blir deprimert. Så når døra går igjen for pappa, så kommer han aldri tilbake. Når døra går igjen på soverommet, så ligger mamma og gråter. Og da står Hege på et alene. Da det aktivitet i panikksystemet, fordi at barn er avhengige av voksne, så de hele tiden opptatt av at de har en trygg base, har noen som kan ta vare på dem. Og når det virker usikkert, hvis foreldrene krangler eller går fra hverandre, eller her i dette tilfellet pappa dør og mamma blir deprimert, så vil det hele tiden være aktivitet i panikksystemet, og Heges fokus vil være på å skape trygghet rundt seg, og ikke på den delen som vi tenkte på å skape mening og interesse osv. Når hun går på skolen da, så har hun denne strategien på at jeg må være så snill som mulig mot mamma, for da begynner ikke mamma å gråte. Og når hun går på skolen, så bruker hun den samme strategien. Jeg må være snill mot andre, så de ikke behandler meg dårlig. Så hun blir litt underdanig, hun er litt sånn selvoppoffrende og selvutslettende, noe som gjør henne til et lett mobbeoffer. Hun tar lite igjen, for hvis hun tar hensyn til sine behov og sine følelser, så har hun redd for at mamma skal begynne å gråte. Det er det første. Men så blir dette et mønster som utvikler seg, hun er redd for å stå opp for seg selv, også i relasjon til andre mennesker, i frykt for å bli forlatt og være alene. Så hun får en avvisning, hun er redd for å bli forlatt. Hun har en idé om at hvis jeg gjør sånn som jeg vil, eller hevder meg selv, så kommer folk til å forlate meg. Så da får hun problemer på skolen, hun får blir mobba i friminuttene, får jo ikke med seg fag, ikke fordi hun er dum, men fordi at hun ikke fordi at energien hennes er bundet opp i fryktsystemer. Så du kan ha så mye pedagogikk du vil i en barnehage, hvis ikke det er trygt å være der, så lærer ingen noe som helst. Det nytter ikke å få noe inn i en sånn tilstand. Annet enn destruktive mønster som forteller at verden er farlig, og du må gå med alarmberedskap hele tiden og være mistenksom på andres intensjoner. Det kan man lære, men det er ubevisst. Så hun blir mobba. Når hun blir eldre, så skal hun flytte ut fra mamma, men moren er avhengig av henne, og hun er avhengig av moren. De er destruktive, for de har en sterk binding der, som gjør at ingen av de egentlig er selvstendige. Ingen av de tør livet. Moren var avhengig av faren, og faren er død, og nå har hun blitt avhengig av datteren sin. Så det er fryktelig mye skyldfølelse forbundet med å flytte vekk fra moren. Dette handler om selvstendighet og autonomi også. Det å våge å være på egen hånd. Hun har ikke fått utviklet seg selv, sånn at hun har veldig lite tro på seg selv, og hun binder seg da til Jørgen, som er en sånn sterk figur. Ja, han heter alltid Jørgen. Ja, nå heter mannen din Jørgen, så det er derfor jeg stoppet med det. Men det har ingenting med det, han heter Jørgen lenge før jeg kjente deg. Men jeg har kalt han Jørgen, og Jørgen er en sterk figur. De flytter sammen. Når Jørgen går på jobb om morgenen, og døra slår igjen, så får hun et fryktelig ubehag inni seg. Hjertet banker, hun får vondt inni seg, det svimler for henne, og hun tenker hun er syk, så hun ringer han hjem igjen. Så hun får Jørgen til å komme tilbake fra jobb, og etter hvert så sier sjefen til Jørgen at hvis du er hjemme med syk kone hele tiden, eller syk kjæreste, så må vi finne en annen. Så han er nødt til å gå på jobb, selv om hun da får det veldig smertefullt i det døra smeller igjen. Men etter hvert så vil denne panikken, som da er
underbevisstheten som forteller seg at når døra går igjen, så blir du forlatt, og du alene for verden, eller alene for alltid, og du klarer deg ikke på egen hånd. Det forteller disse 95% henne, og de forteller kroppen det, og som aktiverer alarmberedskap. Disse 5% er oppe og sier, «Øy, han kommer tilbake klokka 4! Han går tilbake klokka 4!» Men ingenting, det er vanskelig å overdøve. Det er fryktelig vanskelig å overdøve med 5% mot 95%, som forteller noe annet. Så uansett hvor rasjonell tenker hun er, så klarer hun ikke å avkode sin egen gale respons, for den kjennes i kroppen, og hun tror hun er dævsjuk, så hun går til fastlegen og får masse utredninger, men han finner ingenting. Så hun får panikk, og så går hun inn i en depressiv fase. Der barna gjør også det der avvisningens kretsløp fra panikk, nei, ikke gå fra meg, og til å være sånn, hvor er mamma, til å tenke at, eller til å stoppe opp og stå stille og vente på at mor og far kommer tilbake. For biologien vår sier at hvis du lager så mye støy, så blir du spist av andre rovdyr. Så panikk er bare en viss periode, så går det ned i en depressiv fase. Det samme skjer med Hege. Hun går i panikk, depressiv fase, da skulle hun lest matematikk, for det fikk hun ikke med seg, hun skal gå på kveldsskole, men hun sitter bare og teller tiden til Jørgen kommer hjem. Og når Jørgen da kommer hjem, men har vært på butikken og kommer litt for sent, så vil hun bli forbannet, hun sender masse tekstmelding, hvor er du? Og når de kommer hjem, så krangler de. Dette er avvisningens kretsløp, det går fra panikk, til depresjon og venting, til krangling. Det samme skjer med barnet som blir forlatt på et kjøpesenter. Det er først panikk, så en depressiv fase, så blir det funnet av en eller annen butikkansatt, så kommer moren, og da er barnet ofte sint på moren. Det er ikke sånn happy to see, det er forbannet. Det handler om statusorientering. Faen ta det, du forlot meg, det kan du ikke gjøre. Det er ikke noe barnet tenker, men det er en naturlig, det er en ganske normal reaksjon på avvisning, eller på å bli forlatt. Da. Og det er panikksystemet som aktiveres. Og har du veldig mye erfaring på det, så er det sånn som jeg snakket om, at hjernen er en muskel, så hvis du er utsatt for mye avvisning gjennom oppveksten, det kan være at du blir lagt inn på sykehus og får masse sykepleiere i turnus, de er snille alle sammen, men ingen av de er egentlig min mamma, det er ikke der jeg er trygg, så det aktiveres panikksystemet. Og da kan dette skape et mønster som du møter livet med, en forventning om at alle kommer til å forlate meg så fort. På et eller annet tidspunkt så kommer de til å på en eller annen måte forsvinne fra livet mitt, og jeg må holde de fast. Så klamrer man seg til det. Sånn som Hege gjør med Jørgen, hun klamrer seg så hardt at han blir kvelt. Så han orker ikke å være sammen med henne, selv om han er glad i henne og så videre, så orker han ikke å være sammen med henne. Og det, Hege har litt mer uflaks, så hun truffet en fyr med sadistiske impulser som kanskje hadde slått henne, og hun hadde kanskje funnet seg i det, for dette frykten for å stå på egne ben og være alene er så stor at hun finner seg i ganske mye for å unngå denne største frykten hun har, altså bli forlatt og være alene, og det er det som har skjedd med henne, og det er hennes største frykt, blir også en slags selvoppfyllende profeti, for måten hun er på overfor andre, er klamrende. Hun har lite veninner, fordi at når hun ringer, så ser de på, og faen det er Hege, hun legger aldri på, så derfor så slutter folk å ta den. Så hun har problemer med hadet. Hun har problemer med enhver separasjon, bittesmå separasjoner i livet, forbundes også med dette ubehaget, så hun utsetter de, og da varer telefonsamtalen alt for lenge, så den andre til slutt kommer til å si at nå må jeg legge på, og så føler hun seg avvist, så man er på et eller annet vis nødt til å avvise henne. Når jeg jobbet på døgnpost, så var det ofte sånn at de som har denne leveregelen, avvisning, de kom alltid og spurte om et eller annet veldig viktig, 3:45, for det slutter klokka 4. Da var jeg nødt til å avvise de. Og da, i stedet for da også bare avvist det, så man er nødt til å poengtere at her er det et mønster som gjentar seg. Et eller annet i deg, du er ikke bevisst at du alltid spør om et eller annet rett før, når det ikke passer og så videre, men det er en måte å gjenta fortidens tabber på. Og det går på automatikk, og sånn gjenskaper vi ideen om at ja, folk kommer til å forlate meg, nå ga de ikke han å snakke med, nå går han hjem, han bryr seg ikke, akkurat som alle andre bryr seg, bla bla bla. Så de tenker ikke dette bevisst, men det skjer i mørket av vår bevissthet på en måte. Hege er overbevist om at alle hun er glad i vil forlate henne. På et følelsesmessig plan aksepterer hun dette som en sannhet, og på et intellektuelt plan sliter hun også med en kronisk tanke om at hun vil bli forlatt til slutt. Når man fører sak mot sitt negative livsmønster, jobber man først og fremst intellektuelt med problemet. Man må undersøke gyldigheten i sine mer eller mindre grunnleggende antakelser. Poenget er å så tvil om livsmønsterets gyldighet. Så lenge man tror at de negative levereglene er gyldige, kan de ikke endres. Den terapeutiske retningen som kalles for kognitiv terapi baserer seg mye på metodikk som ligner en slags psykologisk bevisførsel. Målet er å appellere til de rasjonelle nivåene i menneskets psykologi
og deretter la disse nivåene avsløre negative livsmønstre som ligger dypere begravd i menneskets psykiske liv. På denne måten vil vår mentale økonomi opparbeide seg et stadig sterkere overskudd av rasjonelle livsorienteringer, noe som videre demper uro, unødvendige bekymringer og det hindrer negative livsmønstre fra å styre livet i like sterk grad. Vi skriver mer om denne formen for selvhjelpsteknikker i en artikkel som heter «Angst og magisk tankegang» på webpsykologen.no. Når jeg her snakker om å føre en sak mot sitt negative livsmønster, så betyr det rett og slett at man skal utsette dette livsmønstret for et slags avhør. Man skal sette opp en liste med bevis for at leveregelen er sann, og en liste som taler for at leveregelen ikke har en absolutt gyldighet. Det vil si at vi fører bevis for og imot. En slik liste kan i seg selv tydeliggjøre at leveregelen ikke representerer en sannhet, men snarere er et resultat av vonde erfaringer som har festet seg til din selvfølelse og selvforståelse som en ondartet psykisk svulst. I noen tilfeller er det imidlertid slik at leveregelen faktisk har blitt en sannhet. Noen mennesker har blitt kritisert gjennom store deler av sin oppvekst og dermed inkorporert en idé om at de er dårligere enn andre. Denne destruktive ideen fører til at de unngår å ta utfordringer som kunne skapt vekst, utvikling og mestring. I stedet for å prøve, unnviker de alle nye utfordringer, og dermed mister de verdifull trening, og deres udugelighet blir bekreftet allerede før de får prøvd. Og da er altså udugelighet i hermetegn. For jeg antar ikke at mennesker er født udugelige, men jeg tror de kan få en idé om at de er udugelige, og at denne ideen kan leves ut i livet, og da mister de mengdetrening, og på sett og vis så mangler de da så mye øvelse at de rett og slett blir litt dårligere enn andre som har prøvd seg og utfordret seg selv flere ganger og derfor har mer erfaring. Noen har også blitt så avvist og forlatt at de ikke har utviklet sosiale evner og dermed kan virke sosialt frastøtende på enkelte områder. Her kan man kanskje klare å bevise at leveregelen faktisk har blitt en sannhet, men det betyr ikke at man er født slik, eller at man ikke har muligheten til å trene opp det man mangler. Her kommer noen relevante spørsmål i forhold til de ulike levereglene. Ble du født udugelig, eller ble udugeligheten drillet inn i deg av kritiske foreldre til du trodde det var sant? Her er det spesielt levereglene som kalles mislykka eller avhengig som er på spill. Var du virkelig enestående som barn, eller ble du så bortskjemt og dulla med at du gradvis begynte å tro at du fortjente mer enn andre? Og her er det da levereglene koblet til egoisme og selvberettigelse som også er på spill, og de kan du igjen lese mer om på webpsykologen.no. Et annet relevant spørsmål kan være, er de fleste nye situasjoner grunn til bekymring i forkant, eller har du overtatt en overdrevent engstelig livsanskuelse fra omsorgspersoner? Er det grunn til å møte alle nye mennesker med mistillit, eller er det erfaringer med trakassering og mobbing som farger deg i møte med nye mennesker? Og her er det levereglene som kalles misbruk, mistillit og mobbing som da ligger som en slags underliggende antakelse og aktiverer alarmberedskap og usikkerhet i møte med nye mennesker. Så hvis du stiller deg selv denne typen spørsmål koblet til den leveregelen du eventuelt sliter med, så handler det da om å svare så rasjonelt som mulig på disse spørsmålene. Gjerne så kan man jo prøve å argumentere for at leveregelen har en sunn berettigelse i ditt liv, og så må du da se på konsekvensene av å for eksempel unngå alle nye utfordringer fordi du er redd for å drite deg ut, kontra det å tørre å drite seg ut, bygge seg opp erfaring og på sikt kanskje oppleve mestring og mer tiltro til egne evner. Så her er det jo denne for- og imot-lista du må da veie i forhold til din egen måte å leve på. Dersom du etter nærmere undersøkelse av eget livsmønster fortsatt er overbevist om at dette er en grunnleggende del av deg som person og ikke noe som ble installert i deg som følge av vonde erfaringer eller relasjonelle traumer, må du stille følgende spørsmål. Hvordan kan jeg endre denne siden av meg selv? Hjernen er som en mental muskel vi kan trene og forme med egen innsats, og det betyr at det som regel alltid finnes muligheter for positive forandringer og vekst, men det krever en aktiv innsats. Det kan du også lese mer om i artiklen som heter «Dette bør du vite om selvutvikling» på webpsykologen. Og så er det Hege da. Hege fører altså bevis for at hun alltid har blitt forlatt. I den lille vignetten du hørte tidligere om Heges historie, så har vi altså
tatt for oss denne historien i terapi, og i terapi resonerte hun i forhold til sin egen leveregel på denne måten. Hun hadde følgende antakelse: «Hvis ikke jeg klamrer meg til Jørgen, vil han forlate meg.» Og så er spørsmålet: «Er det sant?» På det spørsmålet forstår Ege at dette ikke er grunnleggende sant. Hun sier som følger: «Hvis jeg klamrer meg til Jørgen, føler han seg kvelt og ufri, og det fører til at han forlater meg. Jeg tenker slik og klamrer meg til Jørgen fordi jeg mistet pappa og moren min var stadig deprimert og avviste meg gjennom oppveksten.» «Hvordan kan jeg endre meg?» er neste spørsmål. Og da svarer Hege som følger: «Det jeg elsker må jeg slippe fri. Jeg må slutte å klamre meg til Jørgen og gi ham litt mer armslag. Jeg må trene på å slappe av når jeg er for meg selv, og ikke tenke så mye på mulighetene for å bli forlatt. Jørgen orker ikke å være sammen med meg hvis han føler seg fanget.» Teorien om negative grunnleggende leveregler er altså hentet fra Jeffrey Young og Janne Klosko. De har skrevet en utmerket selvhjelpsbok som handler om hvordan man kan bryte ut av negative mønstre og ha det bra med seg selv igjen. Et av punktene i deres endringsfilosofi handler om å motbevise egen leveregel, og det foregår ved at man angriper sine leveregler med fornuften. Med rasjonalitet og klarsyn plukker man livsmønstrene fra hverandre, og på den måten kan de miste sin destruktive kraft. Etter at man har laget en liste over bevis for at egen leveregel ikke er en absolutt sannhet, men snarere en sosialt konstruert antakelse som korrumperer både selvfølelse og livsmestring, anbefaler Young og Klosko å oppsummere denne psykologiske rettegangen med et såkalt kartotekkort. Det betyr rett og slett at man lager en kort oppsummering av den innsikten man har fått. Med noen få setninger beskriver man sammenhengen mellom sitt problem, de sterke følelsene som oppstår, og fortidens vanskeligheter. Hege må beskrive sin frykt for å bli forlatt, sette den i sammenheng med den avvisningen og usikkerheten hun vokste opp med, og minne seg selv på at situasjonen er annerledes nå. Hun må skrive ned at hun ofte klamrer seg til folk i frykt for å miste dem, men at denne strategien ofte blir overveldende for andre, og i verste fall fører til at hun blir unngått og avvist. Jeg skal avslutte denne episoden med en vignett som nettopp skal handle om dette med å motbevise dine negative tanker og følelser. I denne vignetten, hvor temaet altså da handler om å motbevise disse destruktive kreftene de fleste av oss har et eller annet sted i vårt ubevisste sjelsliv, så må vi da først altså være bevisst disse mønstrene, se disse mønstrene, og da kjenner du igjen på at det er ting som gjentar seg i livet ditt, og deretter så må du se på de antakelsene som ligger til grunn for nettopp denne måten å oppføre seg på. Og det betyr at man skal føre en sak mot sine negative leveregler. Det er også tredje trinn i prosessen for å bryte ut av negative mønstre og ha det bra med seg selv igjen. I den forrige episoden så handlet det om å skrive brev og gi det lille barnet i seg selv en stemme, altså skrive brev i rollen som det svikta barnet til de menneskene som har skadet oss. På den måten så får vi en større oversikt over det som har skjedd med oss tidligere og måten vi reagerer på i dag. Og denne gangen så handler det om å se på denne måten vi reagerer på, denne måten vi tenker og føler på, og utsette den for et slags avhør hvor vi går hardt mot hardt og prøver å motbevise disse negative ideene som styrer oss på destruktive måter. Så her får du nok en liten vignett fra et eldre foredrag med overskriften «Motbevis dine negative tanker og følelser». Det handler om å føle barnet og trøste barnet. Punkt 4 er mer en sånn intellektuell oppgave. Du har et negativt livsmønster som gjentar seg gang på gang i livet ditt. Det baserer seg på en idé som på en måte du har adoptert fra omgivelsene dine. Du har kanskje følt at du er mindre verdt enn andre eller mislykka, og du lever denne ideen som om den er sann. Punkt nummer 4 handler om å utfordre din egen sannhet, da. Så forsøk å tenke over hvordan mønstret virker inn på livet ditt, og prøv å argumentere mot mønstret. Kanskje du kan avvise logikken på et fornuftmessig nivå. Tenk gjerne gjennom både fordeler og ulemper ved mønstret. Så hvis vi skal oversette dette til Lene, da, så har vi en kjæreste som heter Jørgen. Antakelsen til Lene, som har blitt forlatt hele livet,
alkoholisert mor, far som flyttet fra dem. Hennes grunnantagelse er at jeg kommer til å bli forlatt. Det utspiller seg i hennes relasjon til kjæreste på den måten at hvis ikke jeg klamrer meg til Jørgen, vil han forlate meg. Og så spørsmålet, er dette sant? Dette jo ikke grunnleggende sant. Hvis jeg klamrer meg til Jørgen, føler han seg kvelt og ufri, og det fører til at han forlater meg. Jeg tenker slik og klamrer meg til Jørgen, fordi jeg mistet pappa, og moren min var stadig deprimert og avviste meg gjennom oppveksten. Hvordan kan jeg endre på det? Det jeg elsker, må jeg slippe fri. Jeg må slutte å klamre meg til Jørgen og gi ham litt mer armslag. Jeg må trene på å slappe av når jeg er for meg selv, og ikke tenke så mye på muligheten for å bli forlatt. Jørgen orker ikke å være sammen med meg hvis han føler seg fanget. Og det går an å finne mange, på en måte veldig mange andre argumenter også, og det handler om å rett og slett innse at det vi tror om oss selv ikke er en medfødt sannhet, men noe som har blitt inkorporert i oss gjennom oppveksten. Så lav selvfølelse, eller det å være mislykka, eller føle at man er nødt til å prestere for å være verdt noe, er hele tiden ideer som har lagt seg som en del av vårt eget operativsystem. Det har blitt vår sannhet, som vi ofte aksepterer både følelsesmessig og intellektuelt, men det er ikke sikkert at denne sannheten er spesielt god for oss. Så når vi har destruktive sannheter om oss selv, som gjør livet slitsomt og anstrengende, så er vi nødt til å utfordre disse sannhetene. Og det er litt vanskelig, det er litt som om vi har et operativsystem som tolker data på en feilaktig måte, men operativsystemet er så på en måte en sånn stor del av oss, så det er vanskelig for oss å gå ut av oss selv for å se, for på en måte installere et nytt operativsystem. Vi er nødt til å gå ut av oss selv og stå utenfor og observere måten vi tenker, føler og handler på for å klare å forandre eller installere et nytt operativsystem som funker bedre. Og det å avsløre disse tankefellene og disse følelsene som er dukker opp og ødelegger for oss hele tiden, det er smertefullt, fordi vi er nødt til å forlate den sannheten vi har hatt om oss selv. Det er litt som å gjøre det slutt med kjæreste. Jeg er vant til å være den som ikke får ting til. Sånn ser folk meg. Det betyr at ingen egentlig stoler på meg eller gir meg noe særlig ansvar, og jeg tør ikke å ta dette ansvaret, så det er greit for meg å være i denne posisjonen. Det er ingen som tenker akkurat sånn. Det å føle seg mislykka er ikke noe godt, men det å gå fra å være den som alltid er mislykka til den som lykkes, er en ganske stor et ganske stort skritt. Plutselig så begynner folk å regne med deg, plutselig så må du ta mer ansvar, plutselig så viser det seg at denne sannheten du har hatt om livet ditt egentlig bare er banka inn i deg av folk som du har møtt tidligere i livet ditt. Og når du innser det, og denne sannheten som du på en måte har levd så lenge, og ser at dette, måten jeg tolker meg selv og mine ferdigheter på, er helt feilaktig, og det viser seg at jeg har sannsynligvis et potensial som ligger mye, mye høyere, det betyr at man plutselig er nødt til å akseptere seg selv på en helt annen måte, tenke på en helt annen måte, og det er fryktelig angstprovoserende. Man må skape ganske, det er ganske omveltende, det er som å på en måte skifte helt perspektiv. Og som regel så er det forbundet med mye frykt, samtidig som du kommer til å skape endringer i deg selv som andre rundt deg kommer til å merke, og kanskje egentlig ikke helt på en måte akseptere. Det er veldig ofte at familie og venner som er vant til å ha en de kan skylde på, eller en som ikke får det til, og en som på en måte tar rollen som dårligere enn alle andre. Hvis denne personen plutselig skal begynne å hevde seg og få ting til og så videre, så kan det være at de mister litt av sin egen status, de som er rundt, og vil egentlig kanskje på et eller annet ubevisst nivå motsette seg den forandringen. Det er vanskelig, men i det vi ser at vi har et psykisk operativsystem som fører oss ned på blindveier hele tiden, så handler det om, eller en del av dette vil da være å føre bevis, eller på en måte anklage dette operativsystemet, og føre bevis for at det er ikke sant. Og ofte så vil bare den logikken, altså jeg er alltid mislykka, så kan du finne mange elementer i livet ditt hvor du faktisk skal lykkes, og da kan kanskje bare den logikken rett og slett bortvise at denne leveregelen som du lever er en sannhet om livet ditt, snarere en slags korrupt idé som har blitt installert av andre mennesker. Noen ganger så funker logikk på den måten, men andre ganger, så når jeg har forsøkt dette med mennesker, så finner jeg egentlig bevis for at leveregelen stemmer. Og av og til så gjør den jo det. La oss si at noen har blitt så forlatt
og vært så ensomme opp gjennom oppveksten at de rett og slett ikke har utviklet sosiale ferdigheter i det hele tatt, og de opplever seg selv så sosialt frastøtende, og rent faktisk så er de kanskje det, fordi de ikke har den kompetansen som skal til for å omgås andre mennesker på en grei måte. Og da stemmer jo på sånn at jeg er sosialt lite attraktiv, så stemmer jo det. De har ikke noe trening på det. De har blitt forlatt avvist så ettertrykkelig at de ikke har hatt mulighet til å utvikle de ferdighetene i hele tatt. Og sånn sett så kan folk da sette opp en liste hvor de beviser at min leveregel er en sannhet om mitt liv, sånn er jeg. Men da kan man neste strinn da vite at er du født sånn? Eller er du blitt hjernevasket eller presset inn, fratatt muligheten til å utvikle dette her, og er det i så fall mulig å trene det opp? Og da er som regel svaret at det er det. Altså, vi kan alltid forandre oss, hjernen er veldig plastisk, vi kan hele tiden tilegne oss nye ting, så veldig få mennesker er født udugelige eller lite attraktive, eller det er noe som de har blitt tvunget inn i på en eller annen måte. Og da, selv om det er en sannhet her og nå, så er det ikke sikkert at det trenger å være en evig sannhet, man kan forandre seg. Det samme gjelder med det å være mislykket, altså hvis man har en grunnleggende idé om at jeg mislykkes i det jeg driver med, og man hele tiden da bekrefter denne ideen ved å unngå å ta ansvar, eller unngå å ta på seg oppgaver hvor man faktisk kan lykkes, så vil man hele tiden bekrefte sin egen mislykkethet ved at man rett og slett unnviker de mulighetene som kunne ført den videre i livet. Og da vil den også unngå å trene seg, eller man vil ikke få den kompetansen og den treningen man trenger for å faktisk lykkes. Og da kan det å være mislykket bli en slags sannhet. Men ikke en medfødt sannhet, en sannhet som bekreftes fordi man tror på leveregelen sin om at man er dårligere enn andre. Så man kan gjøre mye på et måte intellektuelt plan med å motbevise sin egen leveregel. Som jeg sa, så 95% av det vi foretar oss er ofte generert av ubevisste krefter, og i disse ubevisste kreftene så er det mye overtro, mange negative ideer vi har, og kanskje lav selvfølelse og så videre. Og denne delen av oppgaven, å på en måte motbevise disse negative tankene og selvfølelsene og levereglene med fornuften, vi styrker fornuften vår, og det er veldig mye av det man driver med i terapi, er å styrke disse 5 bevisste prosentene, kanskje gjør de litt større, sånn at de klarer å ikke alltid leve på en slags ubevisst impuls, som at jeg kommer til å mislykkes, eller jeg er ikke like god som andre, og så videre. Så med en gang vi klarer å styrke på en måte bevisstheten vår eller fornuften vår, så kan vi avkode noen av de måtene vi tolker situasjoner på, også i situasjonene, og forstå at vi lures til å tro et eller annet om oss selv, som ikke nødvendigvis er sant. Og han der Ingvar Wilhelmsen, som jobber med hypokondre, bruker jo dette helt bevisst, at han kun appellerer til menneskets fornuft for å få den måten, bevise for pasientene sine at deres bekymring for sykdom er tullete. Han har mennesker som bekymrer seg for kreft, for eksempel, og så bruker da 6 timer av dagen sin på å bekymre seg for kreft, og så begynner han å på en måte være en slags sokratisk fornuftsterapeut som begynner å føre sak mot denne bekymringen, som bekymringen for kreft da, som dette mennesket eventuelt har. Spør han gjerne sånn, ja, hvor mye tid bruker du å bekymre deg? Jeg bruker ca. 6 timer om dagen, for jeg kommer fra jobb til jeg legger meg, så bekymrer jeg meg for at jeg har kreft. Og så går jeg veldig mye til fastlegen og sjekker dette, og så det opptar meg mye. Og spør han, ja, fungerer det? Hjelper det å bekymre seg? Så sier pasienten, ja, det hjelper, fordi jeg har ikke kreft. Så det er... Og da blir han litt interessert i det, for han er jo lege og tenker at hvis du bekymrer deg for noe, så er det forebyggende. Det visste han ikke. Så da, denne pasienten beviser da at ved å bekymre seg for å få kreft, og hun ikke har kreft, så er det en slags forebyggende aktivitet som han mener at pasienten bør gå ut med, for det er ikke sikkert folk vet om at det hjelper å bekymre seg for ting. Og allerede der så skjønner vel denne pasienten, eller denne hypokonderen, at det er at han tøyser på en måte i fornuftens navn. Neste skritt er vel at han introduserer flere sykdommer som pasienten bør, eller hypokonderen bør bekymre seg for. Da er det gjerne hjert- og karsykdommer, eller diabetes, og så en del andre sånne livsstilssykdommer som de kanskje burde tenke litt på.
Og da blir det litt sånn, ja, det, tror du det, liksom, at jeg, ja, en mann i din alder bør, ganske utsatt for hjerte- og karsykdommer, så du trener ikke så mye heller, har jeg forstått, så, så det tror jeg absolutt du bør tenke litt på. Og så tenker jeg, men det har jeg ikke tid til, for jeg bruker 6 timer på kreft, jeg har ikke tid til å drive og bekymre meg for diabetes og hjerte- og karsykdommer i tillegg, altså det, og da sier han, William, sånn, nei, men da får vi håpe at det kreft du får, siden det det du forberedt på, da. Så, så på den måten så, så appellerer man til menneskets logikk for å på en måte avkode ufornuften på de lavere nivåene, altså frykten som ligger dypt forankret i oss, og ofte noe vi har med oss fra disse fastfrostede barndomsopplevelsene eller usikkerheten fra en svunnen tid som dukker opp og får et eller annet, vi fester angsten på et eller annet, og sykdom jo en ting å feste det på, flyskrekk en annen ting å feste det på. Han pleier å, i foredragen sin så pleier han å snakke med en dame som bekymrer seg når sønnen hennes ser ut og flyr, og da jo nesten ideen at hvis hun bekymrer seg, så holder hun ved sin bekymring, holder hun flyet i lufta. Hun sitter hjemme i stua, skjelver og tenker ikke på annet enn sønnen sin når hun vet at han i lufta. Og så med en gang han lander, så må han ringe og si at nå landet, og da kan hun slappe av. Da sier Wilhelmsen at han synes det fascinerende at hun klarer å holde et fly i lufta med sin egen bekymring. Og så mener han samtidig at statistikken viser at det ikke spesielt farlig å fly, men det livsfarlig å kjøre til og fra flyplassen. Så på veien til og fra flyplassen, så bør det der da du bør være bekymret, for da det fare for sønnen din. Når han i fly, så han egentlig trygg. Det veldig få som dør i flyulykker, veldig mange som dør i trafikkulykker på vei til flyplassen. Så hun bekymrer seg opp og til på feil sted, da. Så da får hun også litt mer å tenke på. På den måten så kan man liksom avkode en del av det som ligger på dypere nivåer i oss med disse 5 fornuftsprosentene. Litt på samme måte gjør vi med levereglene, altså vi tar de fram, ser de, og så fører sak mot de. Er det sant at du er dårligere enn andre? Er det grunnleggende sant? Er det grunnleggende sant for Lene sin del at folk, alle du møter, kommer til å avvise deg? Før hun er bevisst sin egen leveregel, så kan det være sant, for hun klamrer seg så hardt til folk at hun blir slitsom, og da vil folk forlate henne. Så leveregelen er en sannhet, men i det hun ser at det er dette hun driver med, at hun klamrer seg så hardt til folk i denne frykten for å miste henne, så paradoksalt nok så skjer det hun er mest redd for, altså hun blir forlatt. Og da trenger det ikke være sant lenger. Takk for at du hørte på Sinnsyn. Takk til alle dere som har ratet podcasten og gitt den tilbakemeldinger i iTunes. Takk til alle som har kjøpt bøkene mine fra webpsykologen.no. Og tusen hjertelig, hjertelig, hjertelig takk til alle dere som er Patreon-supportere. Som de fleste vet, så har jeg en Patreon-side hvor man kan støtte denne podcasten med et selvvalgt beløp i måneden. Det er en side for dere som finner verdi her på Sinnsyn og har muligheten til å gi et lite bidrag sånn at jeg klarer å holde jubla i gang fra uke til uke. Nå har jeg ganske mange Patreon-supportere, og det setter jeg kjempestor pris på. Det hjelper meg å prioritere dette prosjektet stadig mer, og det veldig motiverende, og jeg har da også etablert det jeg kaller et mentalt treningsstudio, så de som velger å støtte denne podcasten, de får da ganske mye ekstra materiale. Så per nå så ligger det masse flere episoder av Sinnsyn, du får øvelser, du får bøkene mine i lydbokversjoner, og en del andre overraskelser som da ligger på patreon.com/sinnsyn. Med en gang du tegner et medlemskap, så får du også tilgang til alt dette materialet som da tilhører det medlemskapet du har tegnet. Og hver uke, eller i hvert fall hver måned, så kommer det nytt materiale der på Patreon, nye episoder av Sinnsyn, flere øvelser og flere tanker jeg har om våre muligheter for vekst og utvikling. Så hvis du ikke allerede er medlem på Patreon, så og ikke er økonomisk veldig vanskelig stilt, for de som ikke har økonomiske midler, de skal ikke behøve betale for Sinnsyn. De skal bare med god samvittighet få bli her på den åpne podcasten og få ukentlig episoder av Sinnsyn, av og til 2 episoder i uka, av og til 1, noen ganger 3. Det litt tilfeldig, men i alle fall kommer det en ny episode hver eneste mandag. Det har vært standard siden jeg startet Sinnsyn. Så Patreon, det for de som har muligheten og lyst til å støtte prosjektet, men som sagt så vil jo jeg at
Sinnsyn skal være åpent for alle, og ideen min er jo at det er viktig å spre kunnskap om menneskets indre liv og muligheter for vekst og utvikling til så mange som mulig, og da er det fornuftig at de fleste episodene ligger her på den åpne podcasten. Men hvis du vil ha enda mer, så er det altså Patreon du må oppsøke. Det var det for denne gang. Håper du henger med i neste episode som kommer rett rundt hjørnet, tipper jeg. På gjenhør!